Atlungstad Brenneri har hatt åpen dag for publikum. Dette for å feire at dugnaden som Atlungstad Brenneris venneforening har gjennomført fra februar i år, nå kan vise til resultater. Her var statssekretær fra Miljødepartementet og Riksantikvar til stede for å sette glans og heder over det arbeid som nå er gjennomført ved brenneriet. Og med hele denne produksjonslinja så står Atlungstad i en unik stilling til å formidle den delen av vår kulturhistorie til et større publikum. Så med det bakteppet så er jeg glad for å kunne komme med en bitte liten budsjettlekkasje. Nemlig å kunne si at i statsbudsjettet så blir Atlungstad Brenneri ført opp på Riksantikvarens liste over teknisk-industrielle kulturer. Men det er altså en eksklusiv liste å komme inn på. Tidlig på 90-tallet, i 94, så ble det gjort en vurdering av hvordan skal vi ta vare på våre teknisk-industrielle kulturminner. Så plukket man ut 8 og sa at i Norge så har vi 8 steder som skal være de som skal ivaretas. Etter det har man fylt på med 3 til. Så det er altså en liste med 11, og dere blir nå nummer 12. Vi har, ikke i dag da, men vi gjorde det på fredag, bevilget 500 000 til ny standsetting i år på Atlungstad. Så det er min lille gave i dag. Og for første gang på lenge skulle det gamle spritlageret åpnes. Her inne ventet det en gave til Riksantikvaren, som har 100-årsjubileum i år. Så nydelig! Og gaven var selvsagt en egen akevitt. Bjørn? Ja. Glassen og vannet. Statssekretær og riksantikvar fikk det ærefulle oppdrag å helle de første edle dråper på tønna. Gratulerer med 100-årsjubileet. Jeg gratulerer også med at jeg har kommet på vår liste, som er en politisk beslutning. Så vår miljøminister har besluttet at Atlungstad er det 12. industrielle kulturminnet, som nå er på statsbudsjettet. Og for hele Stange-Hamar-regionen så er dette bare så herlig nyhet for dem og for oss. For det betyr at nå har vi sikret partnerskap med stat, kommune og fylkeskommune, som gjør at dette stedet er veldig viktig som et kulturminne, viktig som et museum, viktig som produksjonsbedrift, opplevelsessenter, og er verdiskapingsmagnet for ikke minst Mjøsas edle dråper. Og så måtte man jo prøvesmake de edle dråpene. Atlungstad Brenneri skal være et opplevelsessenter, og det skal bety noe både for lokalbefolkningen, for regionen og for nasjonen Norge, og gjerne også internasjonalt etter hvert.